Alright, så hei dere folkens og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag så lørdag, vi tilbake med Magnus Leap. Og i forrige episode så datt vi ned i et svært hull. Det ser som her har vi dotter ned, og Teddy ser ut som ja, rivet opp i bytta. Eller at det i alle fall er ned i bytta, og der slukker lyset. Ok, den er jeg. Så det skjedde ut som vi har noen valg. Skjedde ut som vi har noen muligheter på hvor vi skal gå hen. Så derfor bare, vi har ikke noen valg, vi må bare føre til lyset. Skjedde også er at en del vommelstått og sånn, så har vi en elefant. Faktisk, ok. Ja. Hva vil skje her nå? Er det noe spesielt her nå? Det var det ikke, vi bare forlater vi gjør det. Forhåpentlig ikke noe spennende som skjer. Eller forhåpentlig er noe spennende som skjer med deg. Ok, skal vi se at jeg slukker det lyset. Oi. Ikke nå, vennen. Ikke en... Oi, ikke spring på meg. Nei, ikke gå, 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 ikke gå. Det var mamma. Det var mora. Det var mora til karakteren der. Ah, hvor skal jeg nå da? Vi må over inn her da, må ikke jeg? Jo. Oi, shit. Der var heksa. Der var heksa. What? Ok. Hva som skjer? Hva som skjer, sier jeg bare. Og der slukket lysene. Shit. Oi. Mamma har hatt en veldig tøff dag. Oi. Hva som skjer? Kjem fram. Han får ikke ta deg fra meg. Hva som skjer? Jeg kjenner seg. What? Hvis ok. Hvis du ikke er snill, gjør som mamma sier, så blir jeg veldig sint. Jeg tror kanskje du har fått litt med mange drinker her for å se det sånn, morsan. Jeg tror det. Å, herre Jesus. Ok. Jeg tror det her er ganske dypt i et minne, ass. Jeg tror det her er ganske dypt. For det ser ut som vi bare må gå og gå hele tiden. Oi. Der er lekehuset. Oi. Der er det lekehuset, men vi har fortsatt ikke... Ta det siste, da. Det er det siste. Ok. Vi har i alle fall... What? Hæ. Hva som har skjedd, tror du? For nå er vi i hvert fall tilbake til lekehuset der vi er vant til å være. Men... Det skjedde jo sånn mye mer sånn spennende ting som er igjen her. Ok. Men vi har i alle fall kommet... Vi fikk i alle fall kommet tilbake da. Vi kom ikke tilbake i røret, men vi kom tilbake noe annet. I alle fall, her er siste ting igjen. Siste delen. Vi setter inn den siste elefanten, ser hva som skjer. Hva slags minne som kommer til å dukke opp. Det er jeg mest spent på. Lukker vi den her, så snurrer vi rundt på det her. Skal vi se hva som skjer. Skal vi se hva som skjer i episoden her. Dette blir spennende. Dette blir spennende. Jeg må ha poten som er der, ja. Vi mistet bursdagspresangen da. Det gjorde vi. Nå er alle fire inn. Hva som skjer nå, tror jeg. Nå åpner minnet seg. Det er aller siste minnet. Herregud. Jeg tror i hvert fall det er siste minnet. Det ser sånn ut. Nå åpner det hvite lyset her, ser det sånn. Det hvite lyset her betyr at vi er død, eller ikke? Eller at vi kom hit igjen. Oi. Vent da. Ikke kom med at jeg skal spille bowling først. Vent da. Ok. Ok, vent da. Oi. Nesten drakk da, vent da. Sånn, ok.
Skal vi se, her har vi boka. Her har vi ballerinaen. Her har vi amuletten. Her har vi elefanten. Det er foran oss. Vi kommer ut fra skapet her. Men... Ok. Kanskje... For at... Ja. Kanskje jeg holder på... Kanskje jeg har lekt med meg selv. Tenkt ganske mye eller sånn. At det kanskje at det egentlig bare sitter i huset. På natta. Nei, vet du, jeg aner ikke. Jeg har ingen anelse. Vi får se. Vi får se. Vet du hva slags språk egentlig? Jeg skjønner ikke. Hva slags språk heter det? Oi. Kan vi knuse glasset? Vet du. Jeg knuste. Ok, du vil ikke knuses. Den er jeg. Oi. Der har vi nøkkel. Der har vi nøkkel som jeg har brukt. Er det her et minne, eller er det... Vanskelig å si, ass. Vanskelig å si. Det må ha vært noe som vi bare har gjort i søvnen, sånn sikkert, ja. Jeg driver meg klar for å gå inn her i gang, ja. Altså, det her er jo... Ok. Det er noen som skrik. Der, ja. Der er mora. Hun har drukket mye. Hun har drukket mye. Her, ja. Skal vi fortsette, eller? Nei, ok. Gå vekk fra meg! Oi! Unnskyld, venn. Hva? Oh? Jeg mente det ikke. Hva som skjer? Er det? What? Hun har drukket masse alkohol, i hvert fall, da. Men du, det banker på døra. Skal du åpne? Jeg går og åpner døra, hvis det er ok. Lille meg på 3 år som ikke kan rekke opp til dørhåndtaket går og åpner døra. Ok, greit. Da går jeg. Ha det bra. See you. Oh, dæven. Ok. What? What is happening? Hello, mamma! Mamma, the door is open. Someone is coming in. Eller så går jeg bare ut. Det hvite lyset. Hei, lille venn. Oi. Teddy. Teddy is back. Hva har skjedd på armen hans? Ikke helt. Vi skal reparere den. Men jeg skjønner ikke hva som skjer. Det var tydeligvis slutten på spillet der. Det var tydeligvis slutten på spillet der. Ok. Ok. Så tydeligvis så har alt det der bare skjedd mens det har vært... Mens det har vært natt, egentlig. Alt det har skjedd mens det har vært natt, og hun mora, hun klarte ikke å få styr på altså, hva temaet vi spilte, da, som var egentlig... Vi var jo en helt annen verden, men alt skjedde jo egentlig gjennom natta og sånn. Ja. Men det var et spennende spill. Det var det. Tusen takk for at du så på serien her. Det var veldig artig, selv om det ikke var så veldig lang. Gjerne ta oss og kommentere nede i kommentarfeltet hva du skal spille neste gang, så... Får du legge igjen en like, du får kommentere, så får du abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Dette var slutten på Magnus Sleep, og slutten på dagens video. Ok? Ha det bra.